Velkommen tilbake til kanalen. Nå om dagen så samarbeider jeg jo med Medietilsynet angående det å stoppe netthat. Og i forrige video så kommer jeg med fire ting du kan gjøre hvis du blir utsatt for kjipe kommentarer. Nummer 1, screenshot eller lagre bilder / kommentaren du har fått så at du kan vise det fram til noen. 2, rapporter / blokker personen på den sosiale medien det er på. Nummer 3, noen hatkommentarer er straffbare, så da må du anmelde til politiet på telefonnummer 02800 eller politiet.no. Og 4, kanskje viktigst av alt, ta og si fra til noen du stoler på, fordi det å få det ut er kanskje det viktigste. Også siden forrige video så har jeg laget noen TikToks og har prøvd å sette i gang en sånn greie at hvis man ikke blir utsatt for netthat, men hvis man ser andre bli utsatt for netthat, så kan man kommentere en sånn emoji som... Eller bare skrive et eller annet som gjør at den personen som blir utsatt for netthat skjønner at det er folk som bryr seg. Og i forbindelse med denne kampanjen så kom jeg på at for et par år tilbake så var jeg med på en NRK superserie som heter Klassen. Og der snakket jeg tilfeldigvis om dette temaet, om netthat. Så derfor nå i forbindelse med denne kampanjen så tenkte jeg det var gøy å linke det opp til Klassen. Og ikke minst reagere på denne episoden. Så, let's go! Ok, let's go! Etterpå så skal legenden Herman Dahl komme på skolen. Serr? Jeg kan ikke fatte at Herman Dahl kommer i dag! Herman Dahl er liksom Insta-kjendis, TikTok-famous og YouTube-celebrity. Det er mye å ta inn over seg. YouTube-celebrity, TikTok-famous, Insta-kjendis. Jeg klarer ikke å ta det seriøst når det er sånn der. Herman Dahl skal komme til skolen? What the f***? Skjer med dårlig humør, ja? Det er ikke dårlig humør. Det er Ingrid som har ødelagt antrekket mitt dagen Herman Dahl kommer på skolen. Herman Dahl? Kom hit! Ja, herregud. Slutt med oss. Herman fucking Dahl kommer til skolen. Nå, hvor shit! What? Kødder du? Herregud. Ingrid har lagt ut et stygt bilde av seg selv som plukker søppel. Herregud, det er syk nerd. At du går inn og er så opptatt av klima. Slapp av klimanerd. Vet du hva, jeg skal gå inn og like kommentaren din med en gang. Ai, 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 app, app, app. Not good, not good. Ja, som jeg snakket så vidt om i forrige video med Medietilsynet, så er jo det å like sånne kommentarer nesten like dumt som å skrive de. Ja, spesielt da på TikTok for eksempel. Der ser jeg mye av det. Og i forrige video hvor jeg leste opp hatkommentarer, fikk jeg ironisk nok noen kjipe kommentarer på håret. Og da også å se at folk liker de kommentarene, er jo litt kjipt. Så jeg tenker av og til at hvis man ikke kunne liksom sagt det face to face, kanskje droppe det, jeg vet ikke. Og det å like sånne kommentarer er jo også kjipt, så ja. Men, la oss se videre. I dag blir det en litt, hva skal jeg si, en litt annerledes time. En annerledes time? I dag er det ikke jeg som skal ha undervisningen. For vi har fått en spesiell lærer. En som jeg tror kanskje klassen kjenner godt til. Alle sammen, ta godt imot Herman Dahl! Se på karna. Takk, takk, takk. Takk. Veldig hyggelig å være her. Han er i vår klasse. Herregud, det her er jo helt vilt. Jeg må sørge for at han legger merke til meg. Men før jeg starter, er det noen spørsmål? Ja. Hvordan takler du sånn nettroll og stygge kommentarer og sånn? Bra spørsmål. Selvfølgelig skal Ingrid prøve å få oppmerksomheten til Herman Dahl også. Av og til er hun bare så lame. Du, jeg skal komme tilbake til det litt senere, hvordan jeg takler haters og netthat. Men først så tenkte jeg vi kunne... Ja? Jeg må bare starte med å si at Ingrid, det var et veldig bra spørsmål. Jeg hadde faktisk tenkt til å spørre om det samme. Du vet, jeg må også deale med nettroll og sånn. Nei, nettroll er kjipe saker, ass. Men det som skjer her, da, det er jo veldig bra at dere skryter hverandre opp. Det å skryte av hverandre er jo viktig, og det kan man også dra over til nettet. Budskapet er bra. Nettroll er kjipe. Og så er det bare sånn der awkward silence, hvor man liksom bare ser ut i lufta. Acting. Men,
det med at nettroll er kjipe, det er jo en ting. Men i en rapport fra 2022 så viser det at 4 av 10 unge har blitt mer forsiktige med å si sin mening. Og som noen skrev i forrige video som jeg la ut, så kan man jo si til seg selv at man, ja, jeg blir ikke såret av hatkommentarer. Men så ender jo underbevisstheten til slutt opp med å liksom ikke tørre å poste til slutt. Det synes jeg var sykt kjipt å lese, og begynte å tenke, er det egentlig en sånn fremtid vi vil ha? No, we don't want that. Hei! Hallo! Hei du, jeg bare lurte på om du hadde lyst til å være med på en video på TikTok-kanalen min? Ja, du, Sefte, må vi få til. Hva tenker du da? Nei, du kan jo kanskje være med å danse. Eller hvis du ikke har lyst til å danse, så kan du jo bare si noe om sånn, hvordan man skal være mot hverandre på nett. Eller så kan du jo si noe om klimaendringer. Sara er verdens største løgner. Oh no. Og hvis Herman lager en sånn TikTok med henne, så kommer den sikkert bare til å bli enda mer høy på seg selv. Jo, og du kan si at Sara har kul stil. Ja. Ja. Det er jo en fin liste, det. Skal vi sette i gang? Det blir kanskje litt feil, da. Å lage en sånn TikTok på Sara som bruker. I og med at Sara hverken bryr seg om miljøet, eller å være snill med andre på nett. Se, hva skjer nå? Se her. Hva skjer nå? Hallo, Ingrid. Stopp! Nei! Hallo, Ingrid! Det er min stil! Jeg skal ha det til deg! No. Ok. Ja. Shit. Sorry, det der var virkelig ikke meningen. Nei, du. Null stress. Det er bare vann. Det tørker jo. Det har lett det siste. Jeg bare hadde raget helt. Sånn skjer. Men jo, du skulle vise meg noe. Ja. Nice vinkel. Litt søssy. Slapp av, klimanerd. Ja, er det du som har skrevet den kommentaren her, eller? Hallo! Ingrid sølte faktisk vann på t-skjorten min. Ja, jeg ble sølt på noe jeg også. Det gir jo ikke meg rett til å liksom slenge ut dritt for det om. Ja, det er ikke noe gøy for Ingrid det, så tror kanskje du må tenke litt mer på hvordan man oppfører seg på nett og sånn. For jeg tror vi alle bare har det mye gøyere da, hvis vi er litt mindre selvhøytidelige og ja, kan le av oss selv. Så blir det mye bedre stemning. Du bare har det mye gøyere hvis vi bare chiller og bare er oss selv og bare er litt mindre selvhøytidelige og bare er Herman Dahl. Vi bare... Ja, jeg føler kanskje det ble litt sånn opplærende. men ja, det funker. Det viktigste er å få fram budskapet her. Og ja, det føler jeg jo kommer fram. Ok, hei alle sammen! Så nå har jeg nettopp vært på en skole her og snakket om netthets. Og jeg gleder meg veldig i dag. Ja, kanskje litt for mye. Hjelp meg. Ja. Jeg gleder meg litt for mye. Jeg vet ikke om det også er litt søssig å si. Det er så typisk at jeg blir cancelled for det her om sånn 10 år. Det blir sånn klippet ut av kontekst og ja. Sykt gøy å se tilbake på. Hva var det vi fikk ut av denne episoden? Jo, netthat. Det er noe dritt. Er det en som skriver kjipe kommentarer? Ikke gjør det. Du er for god for det. Og er det en som får kjipe kommentarer, så husk å si fra til noen du kjenner eller noen du stoler på. Viktig å få det ut. Det hjelper i hvert fall for min del, i stedet for å sitte og overtenke på noen kommentarer. Men uansett, takk for at du har sett videoen. Husk å legge igjen en like, og ikke minst sjekke ut netthat.no hvis du trenger råd. Og så snakkes vi i neste video. Ha det bra!